Sist jeg hørte at du gikk ned var måtte den beste vinne, men altså bare basert på tidligere NM-historie, ikke du den beste på dette bordet? Nei, jeg var best vil jeg ikke si. Jeg short og jeg ikke så drevende I PLO, men jeg synes det veldig artig spill. Og må ha gjort noe riktig for å komme så langt, men det lyste lenge at jeg skulle være på 6. eller 7. plass. Jeg var desidert shortest, ja. Noen spillere virker å alltid finne sin beste form når det Norgesmesterskap. Du I aller høyeste grad en av dem. Hvorfor presterer du så mye bedre enn noen av disse antatte toppspillerne fra ute I det store utlandet når det nettopp NM? Jeg kan ikke svare for andre, men jeg liker turneringer med lang struktur, god tid, flere dager. Det passer meg veldig godt. Som en god pokerspiller, rett og slett. Det dine ord, så takk for det. Jeg vet ikke, mulig det. Gratulerer med en meget god innsats. Tusen takk skal du ha.